Hei sant, da jeg på Slotthaug stadion I Bergen. Her det helt nydelig nå. Her jeg gode minner fra. Dette vel en av mine favorittbaner. Jeg har to NM-gull her fra junior og ett fra senior. Det Norges Cup her I helga, og jeg skal vise noen nydelige bilder herfra. Følg med! Da en fantastisk helg her I Bergen over. Det har vært helt nydelig å være her I dag. Nå har jeg avsluttet med å lage meg en kopp kaffe på Aeropress. Det jeg laget på Primus for første gang, varmet opp vann. Det var en spennende opplevelse. Jeg satt her, drakk kaffe og fulgte med på de siste parene på 5000 meter. Nå da vi også kommer til dagens giveaway. Dagens sponsor den sponset av Tim Mendelbo. Kaffe, nydelig kaffe. Det kan du vinne sammen med denne tøybaggen her. Om du liker, deler og kommenterer på videoen, så trekker jeg en heldig vinner som får det her sendt I posten. Vi snakkes på ny skøytebane.